Hvem er du, og hvem er du i bevegelsen? Navnet mitt er Stina Jakobsen. Jeg er koordinator for Zeitgeist-bevegelsen her i Norge. Og sånn i forhold til hva jeg liker å gjøre. Jeg er opptatt av bærekraft. Ellers sånn på fritida så liker jeg å være ute i naturen, glad i å gå på ski. Og også veldig glad i å søke ny viten. Liker å utvikle meg selv, søke hele tiden etter noe som er bedre. Både i forhold til meg selv og andre. Jeg liker å hjelpe andre til å få et bedre liv også. Ja, tror vi stopper der. Hvordan var du med i bevegelsen? I flere år så har jeg sett forskjellige dokumentarer sammen med samboeren min. Vi har prøvd å finne ut litt omkring problemene rundt omkring i verden. Før jeg møtte han så var jeg ikke så veldig opptatt av det i mange år, men da jeg var liten så var jeg ganske opptatt av å jeg så at verden rundt meg ikke var bærekraftig, og jeg tenkte at vi kan ikke leve på denne måten, for det vil bare føre oss utenfor stupet. Men jeg så ingen rundt meg gjøre noe med det, og så til slutt så ble jeg kanskje bare en av de andre, bare hengt meg på lasset. Men innerst inne så følte jeg vel hele tiden at det var et eller annet som var gærent med det meste av systemet vi lever i, samfunnet vi lever i. Så jeg begynte etter hvert å søke litt mer informasjon om det selv også, for i starten så gidde jeg ikke å høre så mye om problemene rundt omkring i verden, for jeg liker å fokusere på positive ting og ikke høre så mye om negative ting. Men etter hvert så begynte jeg å prøve å søke litt selv, og var blant annet på et debattforum på Dagbladet, og der var det noen som hadde postet en link om Zeitgeist The Movie, og så den, og så fant jeg ut at oi, det var jo en veldig fin, hva skal jeg si, sammensetning av mange videoer jeg har sett før, pluss litt ny informasjon, som var veldig fint satt sammen. Jeg tenkte at det ga en veldig fin oppsummering av mye annen informasjon jeg har sett, men igjen fokusering på problemer og ikke noen løsninger. Så det har vært veldig positivt overrasket når Zeitgeist Addendum kom og presenterte ressursbasert økonomi. Og da gikk det opp et lys både for meg og samboeren min, og vi ble veldig sånn positivt overrasket, fordi at det de presenterte der var det gikk opp et lys, kan du si, for oss også. Vi så at det som ble forklart om ressursbasert økonomi der, det var veldig logisk, og vi så bare hvordan alt klikket, kan du si, alt stemt. Vi så logikken i systemet. Hvorfor var du med i bevegelsen? Når jeg fant ut at det var opprettet en bevegelse, så det var vel at jeg så Zeitgeist Addendum. Der sluttet jo filmen med å si «Join the movement». Og det er klart, da søkte vi etter bevegelsen, og både jeg og samboeren. Og vi registrerte oss der på den internasjonale siden. Og etter hvert så fant vi ut at det var jo en norsk side som opprettet også. Så da registrerte vi, eller jeg registrerte meg der i hvert fall, og ja, det var ikke så veldig mye som skjedde der da, men jeg var nå registrert, og vi gjorde egentlig ikke mer med det til å begynne med, men fortsatte å søke informasjon og lære om nye ting, og så etter hvert fant vi ut at det skjedde litt mer i bevegelsen, og da begynte jeg å engasjere meg litt mer igjen. Hvorfor støtter du bevegelsen og en ressursbasert økonomi?
Jeg støtter Zeitgeist-bevegelsen fordi bevegelsen presenterer, kan du si, en løsning som logisk på verdens problemer. Det en løsning som kan høres utopisk ut for mange, høres veldig vanskelig ut, men samtidig igjen så kan ikke jeg se en annen løsning som bedre enn den. Og derfor så må jeg bare støtte den, for jeg kan på en måte ikke se noen mulighet utom den. Jeg har tidligere sett på forskjellige miljøorganisasjoner og sånne ting de har foreslått, eller hva de jobber med. Hvis jeg sjekker ut hva de jobber med, så tar de ikke tak i grunnproblemene her i samfunnet. Men det synes jeg ressursbasert økonomi gjør. De foreslår en omveltning av samfunnet som vil gjøre noe med grunnproblemene. Og det selvfølgelig utrolig vanskelig å oppnå, men altså, vi må jo prøve. Altså, går det ikke, så går det ikke, men da har vi i alle fall det bedre å komme med noe som veldig ekstremt, og komme et stykke på veien, enn å bare ta i litt, og så får vi et mye dårligere resultat. Og en annen ting i forhold til, altså skal man engasjere seg i politikk? Jeg har aldri sett helt hvor jeg hører hen i politikken. Jeg har aldri funnet ut av det, fordi venstresiden har mange gode holdninger, tar på en måte, jeg ønsker mer likhet og tar vare på folket mer, noe jeg liker, men samtidig synes jeg de ganske bakleggs når det kommer til innovasjon, utvikling, og den tankegangen også i forhold til forskning og sånne ting, så synes jeg virker som høyresiden litt mer inn på det, men så da det liksom, ja, jeg liker det ene og det ene og det andre og det andre, men det ingenting som representerer noe av det jeg har lyst til å få fram i samfunnet, men det gjør Zeitgeist-bevegelsen og ressursbasert økonomi. Ja, fortell noe om historien til bevegelsen i Norge, om de største suksessene og de største problemene, og fortell litt om fremtidsplanene til bevegelsen i Norge. Den norske nettsida zeitgeistbevegelsen.no ble opprettet i 2009, og det var etter hvert litt folk som begynte å registrere seg der, men det tok litt tid før det tok av, men nå i siste har det blitt mange flere registrerte. I forhold til hva som har skjedd i Norge, så har det vært noen filmvisninger, og det har vært, ja, det var blant annet en i Bergen som var veldig suksessfull med en overfylt sal. Men i Oslo så har det ikke vært så fulle saler. Nå bor jeg ikke i Oslo selv, så jeg har ikke helt oversikten. Og så har det vært C-Day, som jeg har vært på en gang i Oslo. Det var vel i fjor, hvis jeg ikke husker feil. Da var det, ja, det var noen mennesker som møtte opp, men ikke så veldig mange. Jeg reiste med fly fra en annen plass i Norge, og ja, det var egentlig ikke så veldig mye aktivitet som skjedde. Det var en filmvisning og litt diskusjon etterpå, og det var det. Så det var, følte ikke helt at det var verdt turen, men jeg fikk møtt noen andre i alle fall. Suksesshistorier i Norge i forhold til Zeitgeist Moving Forward, så var det sånn at den ble oversatt på 3 uker av et team på 4-5 mennesker. Det var en veldig stor suksess i forhold til at det var gjort på kort tid, veldig mye arbeid, lang film. Og vi fikk det en god oversettelse, jeg var ikke med på det, men dem som gjorde det, ja, gjorde en veldig bra jobb. Ellers så har vi, må tenke litt.
Ja, i forhold til noe som vi har fått til for første gang nå, så har vi fått til et landstreff. Det er faktisk, det har vi i dette øyeblikk. Et 3-dagers landstreff som startet på fredagskveld og varer helt til søndags ettermiddag. Og det består av, fredag så var det da interne møter og litt planlegging i forhold til hva vi skulle gjøre på lørdagen, der vi skulle jobbe utad og promotere bevegelsen. Så i dag så har vi vært ute i gatene, vi satt opp en stand, og vi har snakket med folk, delt ut flyers, og vi har prøvd oss på en flashmob. Litt sånn i startfasen på sånne ting, men vi blir nok bedre etter hvert. Så har vi hatt en presentasjon av bevegelsen i dag, der vi ba med oss folk da fra gatene, og vi hengte opp litt plakater og promoterte litt på forhånd, ikke nok, men litt. Så vi fikk med oss noen nye der, og vi møtte blant annet flere personer fra, det var noen fra et miljøparti som var interessert i å komme i kontakt med oss og kanskje begynne med litt felles konferanse og sånne ting, så det er veldig bra. Og det var også noen mennesker fra en annen gruppe som ønsket at vi skulle komme dit og ha noen presentasjoner for dem, så det er jo kjempebra, så vi har fått opprettet noen kontakter. Og i morgen så skal vi ha en presentasjon på Universitetet for miljø- og biovitenskap på Ås, som er litt utenfor Oslo, der vi har blitt invitert av studentsamskipnaden. Så vi får se hvordan det går. Veldig spennende i alle fall å bli invitert av et universitet. Det er sånne vi ønsker å få kontakt med, og de har invitert oss, så det synes vi er kjempebra. En annen ting som har vært veldig bra i Norge er det at vi har, eller en suksesshistorie kan du si, er at vi i det siste har skrevet noen innlegg i et nyhetsmagasin som kommer ut en gang i uka. Det var en person som skrev en litt kritisk artikkel om Zeitgeist-bevegelsen. Den har vi besvart. Og så har han kommet med et nytt innlegg. Så han har hatt 3 innlegg, og vi har hatt 3. Så der har vi på en måte fått presentert bevegelsen i et nasjonalt magasin. Så det er kjempebra. Og det kan jo hende at det var derfor Ås tok kontakt med oss, for eksempel. Det er jeg ikke helt sikker på, men det gjør at vi får vist oss utad på en litt mer seriøs måte, fordi det er et blad som ikke bare mannen på gata leser, men folk som på en måte er litt engasjert i samfunnet. Det som er vanskelig i Norge, det er at vi bor i et land som er langt og stort. Det er bare, er det mange mennesker i Norge nå? 4,7 millioner i Norge. De menneskene er spredt rundt omkring i landet. De som er medlemmer av bevegelsen, det er spredt rundt omkring i landet. Kanskje bor det bare en person i en liten bygd som er engasjert i bevegelsen. Så bor det noen få i hver by. Så det er veldig vanskelig å arrangere ting. Så derfor vi prøver å få til et landstreff nå da, for å få bevegelsen ta litt mer av, for vi trenger å øke nummeret på medlemmer, kan du si, og aktiviteten på lokalt nivå. For nå er det bare det mest på internett det skjer, kan du si. Det og noen få andre ting. Var det slutt på framtidsplaner? Framtidsplaner. Framtidsplanene for bevegelsen i Norge, jeg har litt ideer om det,
Men vi skal snakke om det i morgen. Vi har et landstreff akkurat nå, og vi skal ha interne møter i morgen der vi diskuterer hva vi skal gjøre innad i bevegelsen i morgen. Og da er det veldig bra at det er en del folk som er samlet nå, sånn at vi kan faktisk få lagt litt planer. Og det som trengs er å få flere folk til å bli mer aktive og finne sine roller, kan du si, fordi at folk er gode på forskjellige ting, og vi må få fram det som potensialet i hver enkelt, og finne ut hva hver enkelt er god på, sånn at vi kan bidra med hver våre ting, og sammen så blir det ganske mange ting, og da får vi litt bredde. Sånn at vi kan jobbe litt mer målrettet, og sånn at ikke noen få personer gjør alt, sånn som det har vært litt tendens til i det siste. Altså det er en del som er aktiv i forhold til å legge ut ting på forum og diskutere ting på internett, men når det kommer til praktisk arbeid, så er vi ganske få som gjør arbeidet, og det ønsker vi en endring på. Vi ønsker å få litt mer ønsker å få folk til å ta en litt mer aktiv rolle. Og da skal de få bestemme selv i morgen nå hva det er de har lyst til å bidra med. Sånn at det kommer fra dem, og ikke som en kommando fra oss som er mest aktiv nå. Andre ting vi må få til, sånne praktiske ting, så er det veldig lurt, tror jeg, å få litt mer kontakter med andre grupper, organisasjoner, kanskje miljøparti og sånne, at vi kan være med på konferanser der vi kan presentere ressursbasert økonomi, og vi kan også lytte til hva andre har å si om miljø, fordi at Cercas-bevegelsen er ganske ny, og det er organisasjoner som har vært til stede lenger enn oss, så kanskje kan vi lære en del fra dem også. Så jeg tenker at hvis vi får litt mer kontakt med sånne type mennesker, sånne organisasjoner, så kan vi få litt mer bredde, litt mer styrke. Vi kan også nå ut til et bredere publikum, tror jeg. Vi håper også kanskje å få litt kontakt med universiteter rundt omkring. Jeg tenker det er veldig viktig å prøve å få med seg folk som har en viss bakgrunn til å si en viss bakgrunn til å kunne bidra litt ekstra. For at når det gjelder ressursbasert økonomi, så er det jo basert på vitenskapelig metodikk og mye teknologi. Og selvfølgelig også i forhold til kommunikasjon, ikke minst. Og det er veldig greit å få med seg folk som er eksperter på de områdene, sånn at vi kan vi får med oss folk som er sterke på det, sånn at bevegelsen seg selv blir sterkere på de områdene. For da vil vi kunne slå litt hardere i bordet når vi sier ting. Og det er lettere å komme i gang med samarbeid med for eksempel universiteter og andre. Skal vi se om det var noe annet da? Nei. Nei. Stopp på det. Jeg bare tenker på hvordan vi skal oversette å slå i bordet. Do you know that expression? She said we have an expression in Norway to knock in the table. Okay. Yeah. It's to Oh my God. to have You can something to translate yeah. that Det var future plans da. Ja. Future plans. Nei, da var det du snakket om. Ja. Fortell noe om det viktigste fortell noe om de mest viktige tingene om eller relatert til det politiske, sosiale og økonomiske situasjonen i Norge. Ja.
Økonomisk sett så er Norge et land som står ganske sterkt, kan du si, for Norge er en oljenasjon som får en del inntekter fra det, som gjør at vi kan ha vi har mye penger som kan gi velstand til folk, og Norge som land har blitt kåret til det beste landet å bo i av FN, jeg tror det er i 8 år på rad. Og da er det jo selvfølgelig tatt med mange faktorer innad i det, altså det har noe med velferdssystemet å gjøre, blant annet hvor godt vi tar vare på innbyggerne våre, hvor godt folk har det. Så Norge skårer veldig bra der, skårer også veldig bra i forhold til Equality Trust. Hvis man går inn og kikker på nettsida til dem, så ser man at Norge kommer veldig godt ut, fordi lønnsforskjellene i Norge er mindre enn i veldig mange andre land. Selv om de har økt noe de siste årene, så ja, i forhold til Equality Trust så sier de det at når lønnsforskjellene er mindre, så vil innbyggerne ha det bedre på veldig mange faktorer. Vi vil ha mindre kriminalitet, mindre teenage pregnancy. Ja, hva var det på norsk? Altså graviditet blant tenåringsmødre. Tenåringer. Og You can repeat this part again. Graviditet blant tenåringsmødre. I said something kind of stupid. Okay, so just trace back the last two good sentences, repeat them and continue. Ja. Kan du bare hjelpe meg litt med det? I forhold til kriminalitet og... Du sa, ja, kriminalitet og... Ja. Ja, så var det ikke rett for kriminalitet til tenåringsmødre? Du kan jo ta det at... hva var det da? Jeg husker ikke hva du sa. Buff, det forsvant litt. Men du sa nok altså om at Norge enten skåler bra i forhold til nødvendig og mor. Nei, jeg husker ikke helt. Men du kan jo begynne på de quality trust. Folk i fengsel, kriminalitet, hva var andre tingene da? Forventet levealder. Forventet levealder, ja. Ok, så ifølge Equality Trust så skårer Norge godt, altså vi kommer veldig godt ut i forhold til mange andre land når det kommer til forskjellen mellom fattige og rike, kan du si, altså da snakker om lønnsforskjellene til folk. Lønnsforskjellene til folk her i Norge er ikke så store som i mange andre land. Og vi skårer... Nei, I'm just too tired now. I'm losing focus. Maybe I should skip this point. Okay. we can try to come back to it later on. Yeah. Okay. Yeah, let's try that because I'm just rambling. Take the next one. Yeah. Ja. Hvordan ser du for deg overgangen fra det nåværende systemet til en ressursbasert økonomi? Ja, jeg skal si litt om overgangen fra det nåværende systemet til ressursbasert økonomi. Da tenker jeg at det vil være kjempeviktig å komme i kontakt med andre. I'm losing my focus now. Jeg må tenke litt. Det er snakk om forskjellige open source-systemer og etter det der da. I slept 2 hours last night. Slap yourself on that cheek, yes, because this one is visible.
That's why I can't focus. We're almost there. Hmm? Ja, det var ikke så mye. That wasn't so much. No, not too much, no. Whenever I have something big coming up, I have trouble sleeping. So, yeah. Overgang. Overgang. Ok, da prøver jeg. Når det gjelder overgangen fra det nåværende systemet til ressursbasert økonomi, så for det første så tror jeg det at vi vil, altså det vi ser av økonomiske problemer i dag, det er nok småtteri i forhold til hva vi kan se i fremtiden, og en av årsakene til at jeg sier det er på grunn av at automasjon, teknologi, utvikler seg i en eksponentiell fart og tar over stadig flere jobber. I Norge kan vi se eksempler som for eksempel Posten. Postkontorene er jo nedlagt veldig mange plasser. Etter vi fikk e-post kanskje, fikk mulighet til å bruke internett, så er ikke Posten så nyttig, altså så nødvendig som før. Til brevsending i alle fall. Så nå har vi postfilialer på butikker. I forhold til, sånn som jeg ser store butikker, i hvert fall på en del butikker vært på Italia, så har de nå system der du ikke trenger en person som jobber i kassen, men at du betaler med kortet, og så trengs det ikke en person til å være der. Så går du ut, og det er en maskin som sier fra hvis du ikke har betalt. Og vi ser stadig vekk i flere bransjer at det her skjer. Og i forhold til, hvis man tenker på teknologi som er kommet nå i det siste, for eksempel Google Cars. Det er snakk om biler som kjører uten at det er en person i førersetet, altså de kjører automatisk. Tenk om alle bilene kjører sånn etter hvert. At vi ikke trenger å kjøre selv. Trenger vi da drosjesjåfører? Trenger vi folk som jobber i transportbransjen? Trenger vi å ha en egen bil? Kanskje vi har sånn car sharing services, altså bildelings, altså at man kan, det finnes vel noen av dem i London eller England i hvert fall, der du i stedet for å eie en bil kan ha tilgang til en bil som du da låner når du trenger den. Og hvis du kombinerer det med Google Cars, så kan du kanskje bare bestille en bil som da kommer til døra din når du trenger den. Trenger du da ha en bil parkert? Det er veldig mange biler parkert rundt omkring, og de brukes veldig lite i løpet av dagen. Hvis vi har et sånt system, så trenger vi mye mindre biler. Og ettersom teknologien har kommet ganske langt akkurat på det området, så begynner å kombinere ting, så har vi plutselig løsninger som gjør at der forsvann plutselig veldig mange yrker. Og vi har mange andre eksempel på den type teknologi. For eksempel så har vi Watson fra IBM, som er en artificial intelligence maskin som svarer på spørsmål i forhold til Jeopardy. Jeopardy er jo en sånn konkurranse der du får svaret, så skal du finne ut spørsmålet, og den maskinen, i starten, så når den skulle konkurrere med mennesker, så gjorde den det ikke så veldig bra, men så fikk jeg en erfaring med å bruke det intelligente systemet til å forbedre seg. Jeg vet ikke hvordan det fungerer, for jeg har ikke peiling på, men i alle fall nå så har den maskinen Watson
slått verdens beste i Jeopardy. Knust til den beste i Jeopardy. Og hvordan kan man bruke den teknologien? Man kan for eksempel i forhold til callcenter, trenger man lenger å ha en person som sitter her, eller kan vi bruke sånne systemer til å besvare spørsmål? Altså hvis man kan finne ut av alle spørsmålene i forhold til Jeopardy, da kan man jo svare meg på mange ting også. Hvis jeg ringer og har et problem med mobiltelefonen min og ringer teknisk support, hvis vi bruker et sånt system, så trenger vi ikke en person. Da klarer den maskinen å svare meg i stedet for. Så det trengs ikke en person, tror jeg, i fremtiden. Fordi at vi har allerede utviklet system som kan brukes til sånne ting. Og da kan alle jobber i callcenter-bransjen automatiseres. Og kanskje kan vi bruke det i forhold til medisin, til å stille diagnoser. Jeg hadde syntes det var, altså hvis det har vært et datasystem som har fått plottet inn all kunnskap som finnes tilgjengelig om sykdommer og symptomer og den type ting, og jeg plotter inn mine problem, for eksempel, så kan den maskinen finne fram til ja, kanskje jeg plotter inn at jeg har vondt i knærne og hoste, og så da kan jo sikkert det være 100 ting, og da kan en stille spørsmål for å eliminere visse diagnoser. Ok, har du i tillegg vondt i hodet? Da kanskje forsvinner noen diagnoser, og så kan maskinen da stille flere spørsmål etter hvert. Sånn at jeg kan få en mer presis diagnose. Hvis jeg går til en lege, så er det sikkert legen husker å spørre om alle de tingene. Så jeg vil da heller ha gått til legen etter å ha fått diagnosen, kan du si. Og kanskje kunne den maskinen også tatt en blodprøve og fått svar på om det er et eller annet som ikke stemmer der. Vi har allerede apparat som måler blodsukker, så det burde jo være mulig å bare ta en blodprøve hjemme og få stilt en diagnose på masse ting. Så der har du mye som kan automatiseres i legeindustrien blant annet. Og hvis du fortsetter å tenke på hva teknologi kan gjøre av endringer, hvis du bare setter sammen ulike deler av teknologi, så har vi utrolig mange løsninger som vil ta fra oss veldig mange jobber hvis vi ønsker det. Og det er jo ikke egentlig ønskelig av mange, fordi da vil vi miste jobbene, og hvis vi mister jobbene så har vi ikke penger til å kjøpe ting, og da vil jo firmaet gå konkurs, fordi det er ingen som kjøper tingene. Så da tenker jeg ser for meg at det her kommer til å skje i fremtiden, altså at vi mister stadig vekk flere jobber, og at det samtidig kommer mange systemer som dukker opp og gjør ting lettere for oss i forhold til at vi ikke trenger å jobbe. Hva skal vi med økonomi lenger? Altså, jeg tror ikke det kommer til å fungere med et økonomisk system. Det kommer til å rase sammen. Og hvis vi begynner å se på at vi faktisk har ressursene vi trenger, altså det vi må jobbe litt med å informere folk om at vi har ressursene vi trenger, men vi har ikke pengene til å kjøpe dem, så jeg tenker at det er rett og slett, jeg tror vi er på veien til et ressursbasert system, men vi må hjelpe litt til på veien for å unngå at vi ender opp med veldig mye menneskelig lidelse, for det tror jeg kan skje hvis vi ikke slutter å tenke penger. Ja. Hva var det jeg skulle si? Det var en sånn som hva det gjør i dag. Skape morgendagen.
hva du gjør i dag skaper morgendagen. Nei, det var... Du har ikke sagt noe til meg om det? Nei, men jeg har sagt noe til meg selv om det. Ja, ok. Ja. Men hvordan blir det? Hvordan blir det i setninga? Ja, da må jeg gjøre det der, altså. Ja. Jeg bare se et eller annet. I want you to... Nei. Yeah. Jeg vil dere skal tenke over hva dere gjør i dag, fordi det har så mye å si for morgendagen. Hvis du ikke gjør noen ting, så kan det hende at morgendagen blir ganske lik, men samtidig igjen med det som skjer rundt omkring i verden, så kan det hende at den faktisk blir litt verre. Så kanskje kan du bidra med noe her og nå, som gjør at fremtiden blir bedre for deg og for meg og for alle.